Náttúrubreyt för de som forvitten og vilja vita hvordan ting henger sammen. Vi hittar etter plankton, bakterier, molekyler, atomer, bylger, orska og så som i naturen og kan matas og viast. Så hvis du arbeider som laktne, verkfrøyngur, eller akkurat annet her som har et konkret problem som skal løses, så naturbreyten nok nekka for det. Jeg valgte naturbreyt fordi at jeg nok interessert av i hvordan ting rigger. Jeg valgte naturbreyt fordi at jeg nok av ut av naturvisselig fagnom. At det er nok spennende at jeg kanninger så der som man ikke nikker i natur. Kanskje løyfri, da får man ut og kanskje samler imiska planter, kanna der. Og til at skolen ligger nok så fjærskottet og nær vid naturerna, så det faktisk ikke lengt man skal fære om man skal gjøre noen røynder utenfor det. Jeg hadde ungefär vi nok så hundra litt der. Ja, det går omstøver. Går omstøver, ja, godt nok. Professionellt, går lærere. Det ligger nok så fjærskottet. Det gjør til at ödla som av skolan för spänning är stan eller så. Min flotje här faktiskt känt faktiskt omkant har kommit här till. Det var en arbjörning men alltså jag blev bara en vän detta och nu är vi alltså så där samma show och vi gör en examen och sen att skolan. Ja. Men. Jag inser det. Ja. Är björnte Sammanhalt och menande.